Er vi klare? Ok, alle sammen. Da det 30 sekunder til vi kjører i gang. Hjertelig velkommen til quizprogrammet Mobilsnokshow, hvor alle oppgavene er hentet ut fra mobilene til deltakerne. Og i dag så har vi to nydelige, deilige lag som her. Vi starter med Aurora Gude, blogger og tidligere sextelefonoperatør. Hjertelig velkommen. Og Sofie Frøysaa, aktivist og militant selvpromotør. Her det andre laget. Abu. Yo. Abu Bakar Hussein, reality-stjerne og fembarnspappa. Jørnis Josef, stand-up-komiker, min beste venn og verdens, eller i hvert fall Norges hyggeligste søppelfyr. Ikke beste venn, men litt venn. Må du være litt stille, vi har ikke tid til alle de tingene du smetter inn med innimellom her. Du skal få dine 3 minutter på slutten av programmet. Vil dere gi dere selv et lagnavn? Ja, jeg kaller oss Lil Qaida. Lil Qaida, og hva med dere? Chihuahua-team. Ja, Chihuahua-team mot Al-Qaida. Ikke Al. Lil. Lil Qaida og Chihuahua-team. Jeg kan glemme det med en gang. Men reglene er enkle. Dere konkurrerer mot hverandre. Det er om å gjøre få mest mulig poeng. Og da det bare å sette i gang. La oss bli kjent. Og hva vel bedre å gjøre når vi skal bli kjent enn en runde med hvem hvem? Greia her nå rett og slett at dere skal få se mobilinnhold hentet fra det andre laget, og så skal dere gjette dere frem til hvem på laget eier innholdet. Ok. Jørnis og Abu, hvem glad i å si ting andre har sagt før dem på dette laget? Det quotes om dyr, quotes om vegetar, quotes om livet og quotes om menn. Okay. Den litt vanskelig. Nei, jeg er 100% sikker her. Jeg 90% sikker. Må du snakke hele tiden? Nei. Hun blogger. Ja. Hun legger i quotes overalt. Hva gjør jeg det? Og hun elsker animals. Ja. Men, jeg tror det, vet du hva, jeg usikker nå. Ja, jeg tror at du ironisk søker på det her, mens du uironisk søker på det her. Nei. Nå jeg usikker. Ja, da må dere bli enige, gutta. Ja, da tar vi Aurora. Det dessverre helt riktig. Hey! Love for animals. Og da kan jeg spørre, det noen her som har noen gode quotes? Sitter inne med noen gode quotes? Ja, mange kopper, ingen hender. Hva var det betyr igjen? Mange kopper, ingen hender. Ja. Det betyr at liksom, du har lyst til å gjøre så mye, men du får til så lite. Fordi du har ikke hender. Ja. Ikke sant? Yes, vi går videre. Aurora og Sofie, hvem tror dere mest mislikt på Jodel av disse to? Her det en som skulle intervjue en av disse på det andre laget. Hvem som helst, altså. Ikke sant? Og de møtte ikke opp på intervjuet, og de ventet til dagen etter med å si at de hadde forsovet seg. Yes, jeg 100% sikker på at jeg vet svaret her. Og det Jørnis. Det trodde altså, jeg jo. Men dette jo en kjent sak, Jørnis, at du vanskelig å få tak i. Ja. Jeg imponert over at du her i dag. Det må takk. Jeg bare si. Ja, men det ser jeg. Så dette jeg 100% sikker på at det Jørnis. Det helt riktig. Det Jørnis Josef. Okay, du skal få lov til å forklare det her. Ja, for det her veldig gøy. Og jeg skal fortelle deg, jeg har fucka mye opp, men det her har aldri skjedd. Og så var det så gøy at det siste setningen der, useriøs type, for å sette ståa på hvordan det var. Jeg ble så provosert, og hadde så lettest samtidig av den jodelen her. Den grei, vi har ikke mer tid til å snakke om akkurat dette. Vi går videre. Vi har en runde nå som heter stress, og greia her at dere skal få se et bilde fra en av de andre sin telefon, og følg nøye med, fordi oppgaven memorer så mange detaljer som mulig på 10 sekunder. Men det en bitteliten twist. Runden heter jo stress, og for å øke stressnivået så skal dere, imens dere ser på dette bildet og svarer, ha hånda deres ned i godteposen min, for å si det sånn. Da kan du begynne å helle nå, og så skal du se på dette, Jørnis. Aurora, glad i hest. Følg med her. Don't! Ok, sånn. Ok, vent da. Tilbake. 10 sekunder går, Jørnis. Ok. Jeg hater det! Æsj! Jørnis, du klar for spørsmålene? Ja, du står på. Alle spørsmål. Hvor mange annonser har Aurora 3. lagret? Hvor mange av hestene blitt solgt? 1. Og hva sier hesten? Nei.
Hun hadde lagret 12 annonser. Det var 2 av hestene som hadde blitt solgt. Og selv om jeg har lyst til å gi deg et poeng for at du retta opp hvordan en hest hørtes ut, så var den første så dårlig at du ikke får poeng. Så du fikk 0 av 3 poeng, Jørnis. Abu, Sofia har fått denne meldingen av Jørnis. Følg med her. Ok, kan jeg ta det ut nå? Nei, du kan ikke ta det ut nå. Så kommer spørsmålet. Er du klar? I tillegg til kul, hva mener Jørnis at Sofie er? Kul, snill og underholdende. Hva betegner Sofie Jørnis som på slutten? Du er så god. Og hvor mange deler delte Jørnis meldingen sin oppi? 7. Så du fikk også 0 av 3 poeng. Han var så god. Jeg trodde på alt han sa. Sofie, da er det din tur. Du skal få et bilde. Men først så må du sette hånda di oppi skåla di. Ja. Abu skal helle litt på. Mm-hmm. Følg med. Da kommer spørsmålet. Hvilken karakter er det Abu forsøker å være? Narvestad. Hvor mange knapper er synlig? 3. Og merke på grilldressen til den sensurerte personen? John D. Ok. Vet du hva, Sofie? Ja. Du er den første i denne runden som har fått et eneste poeng. Ja. Så gratulerer med det. Bra, Sofie. Veldig, veldig bra jobba. Yes, Aurora, siden du er hesteinteressert, så har vi funnet et hestebilde av Jørnis. Så da kan du ta hånda di nedi der. Lukk øyne, lukk øyne. Og så følg med her. Der, ja. Det var fin hest. Han har hjelm. Han har blå sokk. Han har kringsebil. Kan jeg ta den ut snart? Farge på sokkene til Jørnis. Blå. Farge på foten til hesten. Den ene, altså det er jo... Den du ser. Den hvite. Ja. Farge på genseren til Jørnis. Den jakken hans var sånn beige-brun. Men grå. Du ser hetta. Den er grei. Det er tydelig at du ikke så det. Og helt til slutt, hva sier hesten? Nydelig! Og du skal få et poeng for hestelyden din, så da fikk du 3 av 4 mulige poeng. Og du taklet av det der best av alle. Av alle. Hvor er de? Og siden flere av dere er kine på hest, så er det bare å ri inn i neste runde. Og så hestelyd for alle. Fuck you. Vi har testet alle mobilene deres med en sånn bakteriemåler. Og her kommer oppgaven. Hvem tror dere har den skittneste telefonen av de andre deltakerne? Og hvor mange ATP, det er måten man beregner bakterier, tror dere at den mobilen har? Denne fellesdoen jeg testet i sted hadde 4630 ATP. Og den anbefalte verdien der vi mennesker er og berører ting, burde være under 1000. Oi. Det er det trygge. Toalettet hadde 4, sa du? 4630. Ok. Du er klar? Jeg er klar. 4, 3, 2, 1, 0. Så da starter vi rett og slett med Sofie. Hvem trodde du hadde mest ATP? Abu, av den enkle grunnen at han har barn, som sikkert er borte og klasser på mobilen jevnlig og skal laste ned og spille og greier. 7300. Ja, men det er ofte mer bakterier på mobilen enn toalett. Toalettet har 4000 per enkjøp. Ja, men det er ofte mer på mobilen enn toalett. Det er det, akkurat det der, ass. Ikke rør, Abu. Nei, du har ikke lov å bytte det. Jeg glemte å si at jeg har en doktorgrad, det er ATP. Aurora, da er det din tur. Hvem har du skrevet? Jeg har skrevet meg selv. Fordi at... Hvorfor en hest? Fordi jeg liker hester. Men fordi at jeg har 4 hunder, og de er... Ja. Overalt hele tiden, ja, og jeg er sånn, altså når jeg lager mat, mobilen bare ligger av mat, og det er helt krise. Og så Jørnis, hva har du tegnet? Det er tegning. Selvportrett. Ja. Jeg tagget navnet mitt, skrevet navnet her, og mye ATP jeg tror jeg har. 8900. Jeg tror jeg har det. Hvorfor sier du 90-tall? Fordi jeg låner telefonen til alle som vil ringe. Jeg har abonnement så, og talefritt, så om du er fra Romania eller om du er fra Norge, alle kan ringe fra telefonen min. Og telefonen min har ikke... Jeg har ikke vasket telefonen min siden jeg har fått den. Og der er tiden din ute, Jørnis. Godt svar, og da avslutter vi med Abu. Hvem har du skrevet? Jørnis, 7300. Kan jeg innrømme at han la på null? Jeg så han la på null. La du på null? Du trodde Jørnis hadde under 1000.
Greit, nei, men jeg tar bort nullen, jeg. 730. Ja. Og Jonis. Ok, den som hadde minst var faktisk Aurora. Nei! Med yes! 696. Jeg er ikke så ekkel, ja. Vasket du telefonen? Jeg trodde jeg var skikkelig ekkel. Det er ikke, ikke så ekkelt. Yes. Og så etter det så kommer Abu. Ja. Der kan du se. Med 946. Så kommer Sofie på andre plass med 1528. Tell me how I blew the charge, bro. Så kommer Jørnis Josef med 9600. Wow! Jesus fucking Christ. Oh my god. Og kan jeg skryte av baksiden av telefonen min også? Ser dere? Ja, det er en hotbed for bakterier. Ser dere hva jeg har gjort her? For jeg knuste baksiden av telefonen min. Og i stedet for å ta på reparasjon. Kan du holde 9000 fucking ATP-telefonen dekk fra meg? Du, bro, det er ikke det verste engang. Det er ikke det verste jeg har. Du må se bokserne mine. Cool story, bro. Med den yes. Gratulerer, Jørnis, med at du er shitnest i det rommet her. Tiden renner ut, og verden går under. Og da lurer jeg på hvor mye av deres siste timer på kloden dere bruker på mobilen deres. Greia her er at nå konkurrerer alle mot alle. Mm. Fordi her er det en premie i den runden her. Og premien er rett og slett ett års mobilabonnement fra ICE med datafrihet. Så det er da 1000 gigabyte i måneden å streame. Mm. Oppgaven er følgende. Jeg vil at dere skal skrive på whiteboardene deres navnet på den dere tror bruker mobilen mest i løpet av en uke. Mm. Og også hvor mange timer denne personen bruker på telefonen i løpet av en uke. Dere har 10 sekunder fra nå. 10? 10. Ok. Nei. 9. 8. 7. 6. Hva mener du gjennomsnitt i uka? 5. Per dag, ikke sant? 4. Tilsammen i uka. Ja. 4. 3. 2. Tilsammen, hva mener du? 1. 0. Åh, stopp. Abu, tilsammen i løpet av en uke. Timer tilsammen? Ja, ja. Altså 40 timer liksom? Ja. Og det er sånn, ja. Si det da. Nå er det for sent. Det er for sent. Men jeg visste jeg skjønte jo ikke. Kan ikke jeg få 2 sekunder? 2 1 0. Sånn. Nydelig. Da kan vi starte med Abu denne gangen. Er du klar? Du har skrevet Aurora. Og så hva står 40. Abu. Det står 48. 48. Ok. Da går vi videre til Jørnis. Aurora. 42 timer. Ah, hey! Ikke verst. Så og da, Aurora, hvem har du skrevet opp? Jeg har tatt meg selv 30 timer. Ja. Jeg kan ikke skjønne hvorfor. Ikke sant? Og da, sist, men ikke minst, Sofie. Jeg tror meg selv. Ok. Så da er det, Abu har gjettet Aurora 48. Jørnis har gjettet Aurora 42. Aurora har gjettet Aurora 30. Og Sofie har gjettet Sofie 45. Faen, da kan vi ta en titt på fasiten. Abu? Nei. Fasiten er som følger Abu på topp med 72,45 timer selv, i uka. Jørnis etter det 63,98. Shit. På tredjeplass Sofie med 35,8 timer. Og på siste plass, eller første plass, alt ettersom, Aurora med 30 timer og 38. Så jeg vant da? Siden alle teknisk sett har feil, så går dette, altså denne premien går til den som tydeligvis trenger det mest. Og det er Abu Bakar Hussein med sine 7 barn, alenepappa, og bruker telefonen mer enn han har sett familien sin i løpet av livet. Det du da har vunnet, Abu, er et mobilabonnement fra ICE med datafrihet, så du har 1000 gigabyte i måneden å bruke på data. Da kjører vi videre. Nå skal vi se hvor gode dere er på å spå fremtiden. Her gjelder det å bruke deres resoneringsevner. Det går jo ikke an å spå fremtiden, men det går an å prøve. Så nå skal jeg vise dere et par tre videoer, og så skal dere fortelle meg hva som skjer i videoen. Ok. Først ut nå, Aurora og Sofie. Her er en video fra Jørnis sin telefon. Oi. Yes, hva tror dere skjer her? Han tar som baklengssalto. Ja, ikke sant? Sånn er det. Ja, ellers at han tenkte jeg bare at han skulle komme opp i luften. Ja, ikke sant? Ja. Snurre bakover. Men så, ja, men så går ikke det, så han tryner i stedet. Det kan også skje. Og så får de lattekrampe. Ok, da kan vi se på fasiten.
Oi. Yes. Det var riktig, ja. Det var pent. Hva faen var det? Jeg spurte det. Jeg i Trondheim. Jeg på Godfylla, koser meg veldig. Og så har jeg lyst til å ta backflip. Og han glemte at han skulle slippe. Ja. Så han holder hånda mi. Jeg holder foten min hele veien. Så i stedet for å kaste meg, så bare holder han meg. Typisk trøndere. Ja, så hvis jeg sier han slipper meg ikke, så jeg ender opp med bare... Og midt i halvveis lyfta, så er det sånn, du slipp da, altså. Ja. Oi. Ja, faen, bare hold. Og så går du sidelig. Hvorfor går du sidelig? Han holder meg. Han slipper ikke. Jørnis og Abu. Aurora har vært i syden. Oi. Se hånd. Se hånd. Jeg liker at du lager en liten. Som du hørte alle din. Hva tror dere skjer videre her? Jeg tenker den går litt videre. Og så ender det opp med å bli... kaos, for noen begynner å skrike. Jeg tror han går og angriper noen. Med mat i munnen? Med mat i munnen, og så spytter han etterpå. Tror du noen kommer og kicker han? Du tror noen sparker han? Ja. Er det grevling? Det er ikke noen grevling. Nei, det er liv til å falle til. Lemur. Nei, det er tehon. Hva sa du? Tehon. Ja, er det du sa det på mexikansk spansk nå? Grevling. Ja, tehon. Jeg tror at den går etter kjøkkenet, så blir den tilbredt. Abu mener at den blir sparket. Eller mishandlet på en eller annen måte. Forviller seg inn i kjøkkenet og blir laget mat av. Ordentlig god taco el pastor. Yes, men da kan vi se på fasiten. Oh, shit! Oh, elsker de. Oh, fy. Er de redde, eller? Men ingen sparket den. Og grønne øyne, alle sammen. Dette ser ut som en skrik. Dette var creepy. Nei, de er dritsøte. Skikkelig creepy, altså. Det er drisøte. Kom dere på kjøkkenet og bli strippa. Det ser ut som sånne leker. Nei, det ser ut som sånne leker de selger på Karl Johan. Veldig, veldig bra jobba. Dere har klart dere kjempebra. Vært flinke. Fuck you, faen. Og må du klappe. Du kan få minuspoeng på de tre poengene du har. Og da, folkens, har vi en vinner og en tap. Oi. Yes, verden er full av vinnere og tapere. Og det er det programmet her også. Det er vinnere og tapere her. Og dagens vinnere er rett og slett Abu og Jørnis er ikke vinnerne denne gangen, fordi det er Aurora og Sofie som vant. Siden dere er vinnerne, så får dere ikke noe straff, men det får derimot dere. Oi. Vi fant en rap-tekst på en av deres mobiler. Oh! Yes, her er det en tekst som Jørnis har skrevet. Du skal også få den her på ark, Jørnis. Ja. Fordi den biten du skal følge er en video vi fant på Abu sin telefon. Da er det bare å legge seg inn i den smoothe biten som Abu har laget til deg på forhånd her. DJ, hit that shit! Ok. Okay, yeah, yeah. No. I'm the captain now, både Philips og Morgan. Kjører snø, bedre, nordtrykk på horken. Like usikker som nege med antifark. Ideene, gode lua, burde vært lampeskjermer. En renaissancemann, da vins i 2020. Lekte Anton etter fjor, nei jeg mistet huet. Lever i nuet, på gamla, plukker høys og tøyter. Bor i så feit at de må vekkes med påkesløyter. Kjempebra jobba. Vi ses i neste episode av Mobilsnok Show, som kommer en annen gang. Ha det bra! Fuck you.